Ja, det var moro, det var en viktig, deilig seier og holde null nå for første gang, så det var godt. Egen innsats I dag, det var mye bra. Ja, det var mye bra, men det var mye som lugget, og banen var litt tørre, og, og det noen offensive mønstre som fortsatt må sette seg litt bedre, men, men vi skårer to mål, og det var ganske solide bakover, så det en solid seier, vil jeg si. Du skårer et mål også, fortell om det. Nei, jeg ble spilt for en fin passning gjennom Martin, og så runder jeg keeper og setter den I mål, så det var veldig deilig. Da blir du glad inn I det? Ja, utrolig glad. Det var viktig for laget og for publikum rundt her å se at vi skårer mål og holder nullen.